Ja, henda sætna bibeltøyman for at vite at her var kjøltbrevet, for at nema vi nekkar sannleikar og nekkar bådskaper og i sjølvom breven. Og som nevnt så det Paulus som skriver brevet, og i den første versen, her kommer vi noen helsanon. Og han skriver til samkommet tjenere og omsjånar menn, og vi skal legge mest til det heter flertall. Og ikke som det mengan vil miskilt, at det ein. Til noens årige omsjånar menn, til det samme som episkopos, eller biskoper, som vi kjenner det. Til ikke ein, men til flere tall, og til det alltid til sånne tjenester i samkommen. Og en biskoper til rett og slett en omsjånar med over. Og det altså til ødelhin i heiløve, vi omsjånar mannen og samkommet tjeneren. Og fra vers 3 til 11, her kommer han inn, og han kommer med noen helsanon, og han gledes om imest. Med annet sier han i vers 6, at det fullviser i at han som byrjar godt versk ut tikkun, skal eisne fullføre til det Jesus Krist. Og det en sikna hos handleidje, at han som byrjar godt versk ut tikkun, han skal eisne fullføre til det Jesus Krist. Det vil si, ein og hver Herren har byrja og i ene kvaren og hun har han byrja et godt versk, og han skal lyfte han skal fullføre det til det Jesus Krist. Og det var Jesus Krist, hva det til for nægget? Og her må vi ikke blanda sammen vid det Herrens, og det er ganske flere som blanda det sammen. Det var Jesus Krist, til han dæveren tar Herren Jesus kommer atter i skudgen, og han skal teka öll okkon som har tro han, öll okkon som har søtt okkar og alle han, og har som løyve som frelsere. Derfor henta at det er Jesus Krist. Og han nevner det er Jesus Krist, nekra fernar, og i som brevnen, beir i vers 6, og i vers 12, og i kapittel 2 og vers 16. Det er Herrens. Det er nek anna. Han stender alltid i samband vid dom, og han stender nevnter flere steder i Gamla testamentet, og dette var en dag som jødaner, en hver jøde som kjente Gamla testamentet, som kjente til heilige skriftene som tar høtte. Han visste om det Herrens, at han stod i samband med dom. Og det var Herrens, han faktisk en rød av hendingen som strekker seg fra åpenberingsene kapittel 6 og første verset og til avslutningen av tusenarrykene. Og i samband med det Herrens, så vil det straffen i vitjåen nevnt der, og eisne trångten til Israel. Men det var Jesus Krist, til som sagt, til ta i Herren Jesus kommer atter skudjon, at teka samkom søyna, heim til søyna. Her nevner han eisne her at det var mange sagt at årgods tarvar onga verje. Årgods verje seg kjolt, og sagt det til at det mengder og en som rønt gjort alle på årgods, og ikke sjaldan det enda vi at slutje personer kommet til trygg på Herren Jesus. Men vi leser her, og i hesten i bråten, og i vers 6, at han verger og stedfester evangeliet. Så det eisen noe som vi eier gjøre og kunne gjøre, verja og stedfester evangeliet. Om det kommer noe fram som ustruiv i evangeliet, om onker prætiker et annet evangelie, så eier vi da stod fram og få det retta, og så starta verja og stedfesta. Og i Galaterbrevnen, her leser vi at her var personer som kommer via noen øren evangeliet. Og i Galaterbrevnen, her verger Paulus evangeliet og stedfesta. Og i vers 12 som jeg nevnte, eller vi kan teka fra vers 9, han sier her Paulus at han byr om, og til byr om at kærleik tikkere skal være alt rykere og rykere enn i kunnskapet og øtlom vite. Så de kunne døme om hva det beinast og så leis være rein og ankon til avstøyd til det Jesus Krist. Her har vi det atter. Fyllt vi rettvis i avvøkste, som virkar vi være ved Jesus Kristi, gode til dord og lov. Og hugsa meg til at
som han sier i vers 12, så tid kunne døme om hva det beinaste er. Og hvordan kan man det? Jo, det er ta i karlægje, som han skriver i vers 9, ta i karlægje gjørs rykere og rykere, og i kunnskapet, og ætlom vite. Og hvordan oppnår vi det? Jo, det er vi at gjøre nægge vi årgods. Det er vi at lese det, og komme og kjenne det, og lade Herren tale til okkara og gjøkken til. Og i vers 12 og 14, her leser vi nægge avhåverst. Her kommer han inn, og det heter at han sitter faster, han sitter langt og i her leie herbergen som han var i Rom. Og han sitter her i landsjon, og rent menneskelig tale, så skulle man tro at dette var vitla, eller det var nok rent menneskelig at ikke måte fra Paulus. Så nå kunne han ikke ferast rundt omkring, som han har gjort før. Han ferast som rettelig stor part av det romerske rutsen, og kunne gjøre evangeliet, sette samkommer av stålen. Men nå sitter han her avmarskaver i landsjon, og man skal tro at det var nok til å ta måte fra honom, men det gjør det ikke. Og til avhverst av sånn han sier her, at det har helt vært evangelien om til fremme. Og så sier han her, at det er våre atler lovvaktene kunnet at det er for evangeliums skuld til at han sitter i landsjon. Så at det her brukte godhenda mødlegene og Jøkken Paulus at tale til hese menn som skulle anse etter honom. Og ikke nok ut her, men de fleste av brødene tar finne og Jøkken landsjer Paulus her. Og Jøkken heter her at han satt landsjer og satt faster, så hadde han finne dyrve at tale årgods, øttaleser. Hette var det som hese landsjerne til Paulus hadde virket. Så det er underfullt og underligt og i menneskens egen, at sånn hvordan god kan virke, selv om det ikke akkurat er etter akkurat høtte og som vidt, altså etter akkurat logikk, kan man sige. Så nevner vi her nye etter at han nevner om tvær balkar av personer som prædikar Kristus. Og til å lese, men her stender altså at nægre gjør det av øvund og hoved til strøy. Der hoksa seg til at prædika Kristus av øvund og hoved til strøy. Ber det til, kan man spørre. Jo, det ber til å lese av det her. Men så er det nægre som gjør det av kærleika, først og fremst til Herren Jesus, og vi er en gang og vilja. Og så sier han at hinner tar prædika av øvund og hoved til strøy, og vi hesten her for eia, er letja trangter at treat lands om Paulus her. Så å si, letja stein og man har byrre, at gjøre omstår hans her verre. Så hatt her kan eisen komme fire, og i antallig verste. Så løy det ljøver. Men det er så ikke her at dette kan mer enn så komme fire. Men så sier han her, men hva så? Han gledes av han seg. Om Kristus vil prædikere av vi regner enda malet, etla av altså som et eite, etla av sånn, han gleder seg av han sier, Kristus vil prædikere. Ja, så kommer vi inn og det som sier fra vers 20 til 26, og her nevner han det her at han vet at han skal hjemmefra, så skal han være hjemme til Herren. Og han vet at ut til løt til han fer ur hesen løyve, så er han hjemme til Herren, her som det menkan bedre. Og han sier som så, at for meg personlig så er det bedre å fære hjemmefra, og være til Kristus. Men for tikkere skuld, sier han ved Filippen, er det bedre at det vil være det og i holdt noen. Og så sier han til at han vet at han skal være en av to igjen. Og når det samme vil sagt i 17 Korinthbrev kapittel 5 og vers 8, han sier han når det samme vi korintmenn. Om det her at man er i likamnen, og i det som løyve, etla man for borster i likamnen og heima til Herren. Og i 17 Korinthbrev kapittel 5 og vers
Ja, vi kan ta vers 6 eisne. Her skriver Paulus i 17 Korintherne kapitel 5 og vers 6. «Tog vi liv og i trygg, ikke i skoan. Ja, vi er i horest, og at det helst vil jeg færre borster ur likamnen og være heima tja herranen.» Det er samme som man sier vi Filippe menn. Til tvei han er å velge, enten å være verande tja taimon til besta, så at han kan være taimon til hjelp og til stol og anmenning, etla at han får heim til herran. Men som han sier, at han vil verande tja tikkon til neivar, at han vil verande i hesson løyve, sier han vi Filippe menn, til er betre for tikkare skilt. Til neivar for tikkare skilt. Ja. Så sier han videre, «Bær skuld til liv og lovtikkere som høskande er evangeliet Kristus her.» Og til nægge som en kvartrykkvande er å teka tilsyn. Man gjottar Jesus som Herre, og vi kjenner han, men ikke bare i åren, men eisen i løyve og etfer, at man lever et løyv som høskande er evangeliet Kristus her. En olvarsom anvending som vi atter og atter har bruk for å få. Og så sier han til at anten, så sier han vi Filippe menn, anten er fraverande, etter til steder, at de standa faster i en anta, og vi ene sal bergast saman for trunni av evangeliet. Og ikke leta seg reia, og ikke missa mot. Og så sier han her i vers 29, «Tikkun vær jo givet, for Kristus har skuld, ikke best at trykva han, men eisne at loja for hans har skuld. Tid har jo samme strøy som tid så ut som er, og nå høyre om meg.» Og det er ganske synd ringt å sette seg nå ikke åkken som bygger vi fargen, og som bygger vi akkurat parti av heimen, som har det så godt, og her var fralsia samlast, og i samkommen, fralsia kunngjere årgods, bei for vaksne, og ikke minst for bøttene og eisene. Hette her, vi har det fralsier, men han sier at de kan være jo givet for Kristus skuld, ikke bare at det var han, men eisene at loja for hans skuld, og hette er ansakant. Og sier en ærestande at de som vilja liva godelig i sin heime skulle være etsøkt. Ja, og i kapittel 2, her er som sagt, som jeg nevnte i 4 timen, at her er en anmenning om å semjast, om å standa saman, og det er alltid syrkjelitt, og det er harmelig at jeg avsemja kommer inn og gjennom samkommet, og det kanskje er smått av rojon mengan, men det kan letja som jeg fyrir seg. Og hette det som Paulus, han kommer ved en karlagsfotlar i anmenning, om å semjast, og i hesen versen her legger han særlig den da, at det var samme karlag av som sal og som troen. Og så heter det her, «Ånke gjer av strusshua etla troen etter tomar i ære». Enda i, så å si, i andalinn arbeid. Vi samkom i høpi etla hverdan og vera med til så kjøtta mennesker kommer på jokken, til så kjøtta vi ikke at markere okken eller profilere okken sjølve. Og at vi okken sjølve til skutja, i stedet for at det som vi gjør, til for herran, til at gjøre hans ståran. Men så det så kjøtta hetta kommer, og på jokken vi gjør det av strusshove og troan etter tomar i ære. Og det er det som han anvender om at så det som at det ikke være. Og i versen fra 5 og ut til 11, her er noen øyla døyra på vers, som sier åkken om hvordan Herren Jesus, da han var hjemme i dørt, han sier undan øtlentøy, han kom inn i kliærer, og gjør seg en som tænare, sender, og var mennesken lykker. Og dette var noe som var 4 atla fra opphavet av. Det var profetera om Herren Jesus, utgjøkken der gamle skriftene og i gamle testamentet. Alt peker fram emot Herren Jesus, at han en dag skulle komme her nye kliærer, og han en dag skulle dodja Golgata, for en fortapta og fallna mannaat. Så la seg at akkurat han som sier så da alle han, ikke for fortapter,
men hever avløyv og frelster for tøy og allar over. En underfull fragreing om etter, hvordan han gjør det etter. Og så sier han, og i vers 9, at tøy hever god eisen sett han ekvelig høgt og giv honom navnet som i ødlån navnen. Og i Apostelsøvne kapittel 4 og vers 12, her leser vi at frelser ikke i nøkron øron, ei helder nega annan navn givet under himle, mellom mennesker som vi skulle ha frelst vi. Og i vers 11 sier han at, vers 12, fyrir at navnet Jesus er, hvort knæ skal bodja seg, tarra som i himle tarra som av jøren og tarra som under jøren og hver tunga skal jotta, at Jesus Kristus Herre, gode feir til ord. Det kommer en dager, ta hver tunga skal jotta, at Jesus Herre, gode feir til ord, og hver knæ skal bodja seg. Det stender fast. Og fyrir hesum personer, fyrir som signar personer i Herren Jesus, som einafur var sett oss og meddela lågt. Ongen har sett oss lågt som han. Og i vers 12, her leser vi «Ein så tid, tog elskar mine, alltid har vært lojen, så arbeid jeg ikke best som tar i verdjatikkon, men oppbatter nek meira. Nu er ikke tjatikkon, vi øtta og bivan og på frels og tikkara». Og her skal vi danse etter hva det stender skriva. Her stender ikke at vi skulle arbeide for å bli frelst. Her stender ikke at vi skulle arbeide for å halte på frelsene. Men her stender at vi skulle arbeide vi øtta og bivan og på frelse tikkara og til noe annet. Og dette sier til tilgang som i liv i okker som kjenner Herren, heila gjeringen, og dette er at vi lever et heilat liv. Og i i 17. Korintbrev, kapittel 6 og vers 1, leser vi noe som faktisk vi tror vi har her. Og i 17. Korintbrev, kapittel 6 og vers 1. Og her stender det sånn at «Ta i vidt nå her ved hese lyfte, elska og møyne, så lete okkon, rense okkon fra øtlån og gjøre okkon årein, og holdte og anta, og så les fullføre heilavgjøring og i godsøta». Her sier han da på en annen måte hva vi får fram i liv i okkara. Og dette er noe som vi vil anvende om aktivt av lovtak og i. For sier det så lesner. Han sier her, så lete okkon rense okkon fra øtlån og gjøre okkon årein, og holdt jo anta. Og så les fullføre heilavgjøring i godsøta. Og så sier han bojere, og i vers 13, og ta i hette sagt, så er det ikke noe som vi kjønner er førefyre og i egnare kraft, eller av oss sjølven. Og i vers 13 sier han, «Tøy god», og man sier kvøy. Jo, «Tøy god» er han som viskar ut tikkun, beg at vilja og at viska etter gåa vilja søgnen. God er han som gjør et versk i okkon. Og gjør det han til ikke, så kunne vi da ikke sjølve. Og i endeføringene så vil det lagt et innskje i okkon, etter at henne honom og at gjøre etter år i hans herre. At en person blir frelster, så var han født av nødjon, han får en av nødjon nature. Så ikke at i 17. Korintbrev kapittel 5 og vers 16, her stender så at om du er Kristus er han nødjorskapninger, hitt gamla er færre til våre nødt. Og i Johannes evangelium kapittel 1 og vers 13, her stender det om de som tok imot honom, imot Herren Jesus. Her stender det at de er født, og i enden av versen stender så at de er født av gode. Vi gjør noe rundt, de er født av nødjon. Og at han har hetta, at en person er kommet til trygg, ta ferhet i henter her tilgang til denne prosessen fram, at god han viskar og i okkon beg at vilja og viska etter gåa vilja søgn. Og hette det som han anvender deg om at lovtak og at være villig
och vara lojen. Är det spårningen om att vara lojen mot det gode. Att vara lojen som tryggvand. Hvis vi færer fram til vers 19 og til vers 24. Her så vi at Paulus han uttrykker en omsorgan for samkomne i Filippi. Og i hesten her han gjør Timotheus og Epaphroditus, han gjør dem vimmelde, og i atlensen her gonger fram hvordan omsorgan hans for samkomne i Filippi. Og han sier her i vers 20, «Jeg har jo ångan samsintan som sånn vil ha omsorgan for hvordan tikkum var vi. Alle søkja tar sitt egna, og ikke det som Kristus hører til. Så sier han om Timotheus, men røynda troskap hans kjenna tid. At ans og baden tjener feiersøgnen, hever han tant vi mer og evangelien. Og langer nere og i samband i Epaphroditus, her sier han at han langst etter å senda, at han vil gjerne senda Epaphroditus atter til Filippi. Han sier her i vers 28, «Jeg skulle mer til tess meiri å senda han, altså Epaphroditus, for at hit atter kunne være glede. Ta til suttje han, og jeg kan få latto i sorgmunn.» Så alle togene hever en omsorgan for samkommende her, og i Satan Korinthbrev, kapitel 11, her, han nevner han i en øren samband til som i heilund gjør han så å si ofri til omsorgan for samkomnen hos imiske. Og det var det som han gjør til kjenner her. Og hvis vi ikke etter her, så synes jeg at han Epaphroditus, han en virkande og en strujande samverska med Paulus her. Og han långt sett samkomne, og Paulus kommer vi en anmenning om halda sluka menn i ære. Og her gjør det etter versen her fra vers 25 til 30, så gong det fram at Epaphroditus, smævren, til han som hever haft dette brevet, han har haft dette Filippi-brevet visser, atter til samkomna som er i Filippi. Ja. Og i kapittel 3, her så gjør vi som nevnte at han kommer i avværing mot de som kommer fremmand og læren, og tavanten var alle tøyene. Tavanten oppstod øyelig kjøtt, og i de første samkommet tøyene. En ante, han beina ved en ute etter å lette verskots, og så var det eisen her. Øyelig kjøtt at da samkommet ble stående her, så da han ante etter at å lette og å spje viddelæreren som kunne avrekva til heiløv. Og han avværer her Filippi-menn og måtighesen her falslæreren. Ja, og i kapittel og i vers 4, fra vers 4 til 6, her kommer Paulus inn og sånne hebreere bakgrunn, og hette her som er her, Paulus, man kan si han var ikke nekker hissen og gjøte. Han levde etter, altså virkelig strengt, og rettelig neft etter Moselovene, og til spørningen om hvor har vi gjort det etter. Men han sier her at han levde akkurat etter Moselovene. Han sier i vers 6, altså i en verre, eller i 17. parten i vers 6, i kapittel 3, her stender, og i rettvise etter lovene vær avlastende. Så han som kjente Paulus, og kjente Moselovene, han har sagt om enda mannen Paulus, eller Saul som han kallades da, at her er han ikke kommet etter. Han hever et virkelig enestandet, han lever et enestandende rattløv etter Moselovene. Og dette var det som han setter så ut og anlyd og dette var det som han grunnet sånne rattvis jo i for gode. Arne han møtte herren av Damaskusvenen. Men så sier han her at det som vær med vinninger, det er vi for Kristus har skuld råkna for tep.
Öll handa rattvusen, grunnt av hans herre gode versk, etter Moselovene, det var ikke verst, det snus jo om rattvisgjørter i for gode. Nei, han sier her i vers 6, men det som var med vinninger, har vi for Kristus har skuld råkna for et tep. Ja, sannelig, jeg råkna til alt for et tep i måte tog som så mengan mer verst, at kjenne Kristus Jesus, herre min, for hver skuld jeg miste alt. Og jeg råkna for skatten, for at jeg kan vinna Kristus. Han understryker her at han hei, altså røtte bakgrunden, han var omskåren 8. dagen, han var av Tjau Israels, av 8 Benjamin, han var hebreer av breeren, og etter lovende fariseer. Her var rett og slett ikke kommet etter, men at det var ikke verst, at det kom til dette av rettvisgjørter som syntare i for god. Men, som han sier i vers 9, at vi har funnet i hånden, ikke vi rettvise møyne, henne som lovende men vi rettvisene som vi trygg av Kristus, rettvisene fra gode, som grunnt av trygg. Og til det som er måneden til hånden, og til det som er måneden for en og kvann. En og kvann som vil være rettvisgjørt i for gode, til for ikke av nøye, ikke av verskene, men einast vi trygg. I Rombrand 5:1 leser vi det rettvisgjørt av trygg, her vi tog noe fri ved god, vi har okkara Jesu Kristus. Og i versen 12 og fram etter, her kommer han inn og etter at hvordan han stevner etter av å gjøre det mer og mer lykker Herren Jesus. Og etter å komme og kjenne samfunnet lying hans herre. Vi til vi gjør det honom lykker i deg hans herre. Og det var hett han stevnte etter å være sånne lykker som honom som mulig, enda dette kom til å lyge for han. Og i Apostlasøvne, ta og i Og i Apostlasøvne kapittel 9, ta i Paulus vær blivet stekket av Damaskus-vennen. Og han sier at i Damaskus, og han sier at her ensamadler, og så det som personen og Ananias som får bo om affæra til Paulus. Og med annet så sier han her i kapittel 9 og vers 16. Her sier god vi Ananias, til jeg skal vise honom, Paulus, hvordan han skal loja for navnsmunns skuld. Så dette var noe som Paulus visste av. Og han var villig til dette, og enda til dette at dødja blå vittnesdegen for han, og så leis vil komme lujtjast Herren Jesus så nek som mulig, og han når fram til oppreisene fra henne deg. Men så sier han til sist at jeg råkner ikke å være fullkomne lanker, men jeg stevner etter det. Og da han sier fullkommen her, og i vers 1 og i vers 12, så mest det ikke å være perfekter. Og det fullkommen, det har imenskan tøtning i skriftene, og her må vi ikke etter hver samband av sender i. Her det spørninger om at han setter seg et mål for eia, og han sier her at ikke at jeg har vunnet til langt, eller fullkommen langt. Det vil si, han råkner ikke at han nått målen enn. Det det som ligger ut. Men han rettet seg et som frammanfyr og glemte det som var 18-4, og rettet seg til framåt syrslønene som god av hatten har kattlet okkon til, sier han, og i Kristi Jesus, og en kvarnsen tror han. Og så anminner vi om at vi alle har hette sinneleie, at vi ganger fram på hentet maten. Og så sier han til at han heiter at hei og Filipp menn, at vi etterfylltjare møyner, sier han. Ganger i fotaspore møyner, og røyne og brei ut i evangeliet. Og så sier han her i vers 20 og vers 21, og nok så vers, der man husker om bakgrunnen til Filippemannen. Han sier her, at borgerskaper okkara i himmelen. Som sagt, som jeg sier i 4 bibeltimannen, Filippmenn var øyelig ærner, og sa i øyelig største gjesten her at han var romverske borgere. Men så skriver han til der at borgerskaper okkara i himmelen. Han vant av eisene som frelser okkara Herren Jesus Kristus, som skal omskapa virleisa lika med okkara,
så det har lukt durda lika med hans herra, etter kraftene som man eisne kan legge alt under seg vi. Her blir sagt øyla nekv, man sier vi får av en åren, men så jeg vet at borgerskaper okkar i himmelen, Herren Jesus han skal komme atter enn det, nye skutsjene, og han skal hente okna øll som er å tro han. De som er deg i Kristus, de skulle først ruse opp, og så skulle vi sammen og heimere rikt opp, og i skutsjen sammen og møte Herren i luftene. Og okkar virleisa likam til skal omskapt. Så det var lukt durda likam i hans herre. Det er det som vi drar lære til på en. Og det er etter en kraft, sier han. Etter kraftene som han kan legge alt under seg vi. Ja, og i kapittel 4, her kommer han vi noen avmenningen om å standa faster og standa sammen og at å standa faster i Herren og så i tid elskar vi og til dette eima åralei han hever til dere hever jeg ser karlagsfotlig avmenningen til dere. Og han brukar disse årene, brøver som er langest etter, som jeg elsker om er langest etter, glede mun og kranse mun. Stante til såleis faster til elskav. Og så anminner han hese systrene her, hese systrene i Herranon, vår tver, Evotia og Synteke, som har avsheimja kommende middelen, og som sagt, hvor kan hette ikke å letja og smitte av seg og breie seg ut hvis det får fria växa. Men han anminner der om at komma til sattes, og han heiter av henne til personen synsokos om at komma dem til hjelper. Og det er øyelig godt hvis man kan komma noen hjelper som er åsamt, og så være brukter av Herren til å få fri og le. Det må være øyelig størst, at kunne være brukter til det. Vers 4. Gledes du i Herren og alltid, atter sier gledes. Dette skriver som er som sier til Lanchon, og som ikke har lov til affæren jeg han sier til huset hver alltid. Og han sier her, gledes du i Herren og alltid. Det er ikke alltid at det blir tilsjåkene gledest i høver, og det er heller ikke det som er sagt. Men det er sagt, gledes du i Herren og i Herren alltid, til han og anmenningen vi får. Milda sinne tykker vi i ødelen mennesken kunnet. Herren er nær, eller nærværende. Og så sender store ånken 4, og hatt han sækant i eisene. Hvor mengen har vi ikke ho som mennesker store, til vi kommer ut for imskar omstøver. Og mennesker lett hela, så ser kanskje ikke godt ut vi først, og kanskje ofte er ikke sommer. Og henda storanen, heter stora, det kommer som heter Oløy og mengan. Men han sier her store ånken 4. Nei, let i ødlån til, og i dalsa tøyen karstenter, let i ødlån loton, til som tid innskja, kommer fram for god, og i akatlan og bøn vid høk. Dette sier han. Så sier han, så skal fri gods, som styr opp om alt vidt, varva det gjørste og hoksane tikkare i Kristi Jesus. Og det er en verst som tryggvande, at akkurat gjørste og hoksaner blir varvat i Kristi Jesus. Han sier ikke at så skulle vi få det som vi ber om, altså han skal beina vi gjøre åken det som vi ber om tids, det som han sier her. Men her er det lyftet at så skal frier gods som står opp med alt vidt, varva det gjørst og hoksaner, tikkere i Kristi Jesus. Og det er ikke verst. Det er ikke alltid at vi får det fra Herren som akkurat det som vi ber om, og det må vi være glad for det. Hatt han minne mengen om det vi som foreldre, det er ikke alltid vi gjør akkurat bøtene til det vi ber om, og det tror jeg at vi sier at det er ikke til beste. Og så er det eisene vi akkurat himmelske feir, han gjør akkurat ikke alltid det som vi ber om, så han ser hva det er akkurat til beste og ikke. Men
vi må lägga allt framför han och i anlite och i trygg att han gör det som är till bästa för oss. Ja, så gärna prövar allt det som satt allt det som samlat allt det som rätt allt det som rent allt det som älskeligt allt som väl vill tala om en kvar dikt och en kvar hejur. Och så säger han huxa om detta. Han ramsar sig tingen ner och så ber han och huxa om detta. Och jag vet det så att jag vet att tar vi huxa om detta, tar vi virkelig vara gripen av det, så vill vi avvarska av det och därför att jag känner okra liv. Och i versen om 20 som nevnte Johanne, her kommer han inn og hvordan de har hjulpet honom. Han takket dem med fire ta stol, havast til at de var fatek og var i små om kåren. Og det ganske avgjent hvordan omstøver tar det tar tøymelige vidskifter. Så gjør det virkelig at de hjulpet honom, ta det konte. Og det var ikke alt det bare til, som det går fram i vers 12. Han sier her at nu endelig atter stendte så vel til kjatikken, at tid har finnet hoksa om hjelp til moin. Ikke tog jeg tid at ikke tog tid hoksa om til over vi, men det kom bærs til. Men det gjør det da, ta vi bærs til, og det er virkelig et fyrdomme som er så vekkert og er hotelande og til eisen rannsakande for åkken heter. Paulus han sier her, han dår over små om kåren, han dår her i overflow, og han har gjort seg vennen til å sindre akvarion. Vi først har han i overflow og nok til at du fortjellige. Så er han ikke snakker nei, men vi først var det mer smått til honom. Han nevner hesa på omstøvende som døme, og så sier han her i vers 13 at alt elementer i honom som gjør med sterskan. Eisen signa av sannleitje som er en trøst for mange mennesker, at alt elementer i honom som gjør med sterskan. Ja, som jeg nevnte, så hjelpte Filippemenn Paulus honom 4 ferner. 2 ferner i Thessalonika og 1 fer i Korint, og til var åren hentet peningagavan kom som han takket for her, og heter altså 4 fer som tar hjelp på honom. Så tar høtte et godt samfunn av Paulus og stola honom rattelig nekv. Og i ødelnesten her, så gjør Paulus, han gjør gode ordene, at han har lagt dem til hjertet. Og i vers 21, eller her, de sørste versene, her så gjør jeg avhåverst, og det er at vi kan lese det helse hver en heiloven og Kristi Jesus. Brøvner og tjamar leta helsa tikkun. Öll hinn i heilov leta helsa tikkun, særlig at hei som høyra til hus keisarans. Og heter avverst, sjalt og tog godleise omkvarvenon, tja Nero keisar i Rom, sjalt her, vi hansar hov her var det hei som høyra til herran til. Og heter virkelig hodtekant til å lese, og til største lese om hvordan herren kan virka, hvordan stersker i herren hvordan han kan virka ved andras øyne. Jeg skjølt til en godleser kanskje og en godleser keiseren og Nero, og i hans hove og i tog omkværen her. Skjølt her var det hei som hørte herren til. Og de lå til helsa Filippi følt. Samkom de her. Nå i herrens Jesus Krist være vi andre tikkere. Så les ender han brevet, hälsar han och instämmer nöje herrans Jesu Krist att den nöjen ska vara vid andra herra. Och det som ett enda av det brevet så detta ett brev som egentlig uppmuntrande, som jag nämnde Johanne. Det uppmuntrande och det en ivstämmande glädje och en uppmuntran som går fram av den här breven. Här röjner
att sätta mot ut det som han skriver till. Och han hever ett sort ett störst anlita Herren att han skall fullföra sitt verk. Han ska främja det verk som Paulus och andra tryggvande blir brukt till. Och till områden här vi hoa, en kvar som gör verk för Herren, vi kunde inte göra i oss själva, inte kunde vi göra egna kraft, vi kunde inte skapa avväxt själva, allt det här är gode. Det är han som gör avväxt, men det är lika honom att bruka oss som är frälst vid tron i Herren Jesus, att göra verk för hans herre, att göra ett verk för han. Och han inser att sikna och han inser att göra avväxt. Och det är bara han som kan göra det. Ja, vi skulle färre att enda vid bön. Heilige gode färre och kan vi säga dig tack för det. Du är ett underfullt år, Herre. Och vi tackar dig för det som vi kunde lära med landet av Filippe Braunen. Vi tackar dig för det här att du sände son till Herren Jesus. Att han, da han var janløyge tog inn i himmelen, så sendte han en i lærer. Han gjør tjeneste tjenere og var menneskeløyker. Og da han stigen fram som menneske, så var han løyen til deg igjen. Så sette han seg selv han lagt, så var han løyen til deg igjen. Ja, kross deg igjen. Kross deg igjen for hver enstekken av åkken, for og en kan si at det var for meg, det var for sinter allsamsens. Det takk og prøys av det for. Og vi takk deg for at en kvar som tror han Jesus er bantut. Og du innskjer at jeg om en kvanns lykan og varvet han og at en kvanns lykan skal veksa, antallet vekser trunne. Og du innskjer at bruka en kvanns lykan og i verste for det. Det takkar vi deg for. Takk for nøye tøyna. Takk for at vi kunne være her i kveld. Signa kvann einstekan til å be om. Og i Jesu navn. Amen.